Hjertelig velkommen skal du være til solfylte Intility Arena. Det er 2-3. Godt gjort av corner for fyrt. Den går utenfor. Tar jo stort sett disse type dødballer mot bakre. Og der er Valdus. Får pannebrasken på den. Endte på 18. Skåret for moros skyld. Oi, sann. Ja, får kontroll på den til slutt. Flagget er nede. Kan utfordre. Gjør det. Så kommer et skudd. Og der er det 3 Sandviken-spillere på bakre stolpe. Som gjerne skulle hatt den. Felles der, spitse. Men frispark blir det ikke, og da kan de kjøre kontra. Sandviken får før lenge. Han slutter hos corner. Fint gjort. Der kommer skuddet, og den går utenfor. Måtte ha en avkjølingspause. Langball mot corner. Brockmann. Fyra løs. Den går ut. Nå er det Ko som har fått den instruksen, og ikke Njoya, som vi ser her med ballen. Det er godt gjort. Victoria Ludvigsen. Ja, hold den lenge. Madsen på skudd. Og den går rett i klypa på Nora Jøen. Det er pent spill fra Vålerenga. Ja, ser jeg at Dahlgaard også er irritert på grunn av det. Oi, mistet der. Valdus kommer skuddet på første. Og den sitter i krysset! Fra Maria Brockmann. Det er en perle! Fra 26-åringen som setter sin 8. for sesongen. God ball. Kan de doble ledelsen? Corner har flere alternativer. Går selv der. Litt etter passningsalternativer. Brytes fra Nålsund. Lang mot corner. En mot en mot Pedersen. Der har du vært god. Her er hun det igjen. Og så setter hun den. Ikke. Madsen. Og den er frekk. Luka på Ryland. Så kommer innlegget mot Pakersen. Og der er det 1-1. Natasha Dowie. Sett utlignelsen. Fra en halv meter etter strålende forarbeid. Fra Rikke Marie Madsen som får presentert seg for sitt nye hjemmepublikum. Vi har sett Ryland spille mye på kant offensivt i denne 4-4-2-formasjonen. Og det er godt gjort. Brockmann er ledig. Kan hun få sitt andre for dagen? Gjør ikke det. Den går over. Spitse fra distanse. Vi vet hun kan. Hun går for skuddet. Den går til slutt over. Nålsund på skuddhold. Går for det. Den går til slutt over tverliggeren.